kami ngayon sa bilihan ng mga laruan. Diba, gagawin ko ng mga laruan ng mga bata. Tá vídeo. Hã? Tá vídeo. E aí tá vídeo. Viva? Ale Leleque, né? Ele tem o blog. Blog. Gabi? Não. Blog. Bora? Blogger. Era blogger. É. Ele só pro Facebook. Foto tem que pôr aí? Hvis det er mange jeg ser på, ja, men jeg, ikke nå. Det er noe som jeg mangler, for det betaler meg. Skal dere være her? Jeg må på do. Ja, jeg må på do. Ja, jeg må på do. Du må bare ringe. Ja, jeg kommer tilbake. Jeg må på do. Okay.